Help, Geve, All Star. Okay, one more. Help, Geve, All Star. Yeah. It's pumping! We need to go surfing! I'm just driven past yours now. Let's go surfing. Victor. Up to you. Choose your weapon of choice. Choose your poison. Meet me there. Let's surf. I'm ready. I'm hungry. Ah! Hei, dette er Magne G. Hodne, og nå har vi på Reve Allstar. Nyt det. Jeg tenker, alle kan vel komme seg inn i en tub. Ja. Hvis det er en tub der, så kommer du vel inn igjen. Ja, men altså nå... Aldri hørt en podcast som vi levde rundt at den ene er lagt på 2 minutter. Hva var det for noe? Det er betongpodd, ligger på Spotify. Betongpodd, ja. Ja, jeg begynte ideen i fjor, så var den første parken på Voss, så hadde jeg med han fra kommunen der. Ja. Det er bare gjort på iPhone med en sånn dusk på, men pokker her, det er jo gratis. Vi har beskjed, vi må jo dele dette her. Shoutout til Betongpod. Hei! Ja, ja. Ja, velkommen til en ny episode av Allstar, strekt innenfra Spikerteltet på Reve. Deilig å være i Spikerteltet igjen. Mitt navn er Ivar, og med meg i dag så har jeg jo min tyske venn og gode nabo. Nei, omvendt. Gode venn og tyske nabo. Det gode venn og nabo fra Tyskland, Per Freisberg. Nabo-vennen. Hei. Visste ikke du alle venner? Det er bare sånn slengbegrep. Tror du det var meg deg? Det er slengbegrep. Det er bare sånn å si. Det er greit å være høflig, det koster ingenting. Ja, det er som å si takk, vet du. Hvordan går det, Per? Du, det går jævlig ting med. Ja. Altså, Dette er jo det du ikke skal svare. Du skal jo svare at det går godt, og så kan man gå videre i programmet. Nei. Det er sommerdepresjon, og sånn er det bare. Ja, jeg har jo sagt til deg for lenge siden at sesongen er over. Ja. Har jeg hatt rett, eller? Du hadde rett. Hva tid sa jeg dette? Er du så glad over det? Hvorfor er du så glad over å ha rett? Fordi at jeg er hjemmevarende far om dagen, og jeg har minimalt mulighet for å komme meg i vatten, med mindre jeg har planlagt litt på forhånd. Ergo aldri. Det er sånn trafikken også fungerer. Og den ene gangen jeg hadde tenkt å komme meg i vatten og sto opp før fuglene feis for å være med deg og vår gode venn Kurt Erlandsen, hva skjedde da? Da var sommerdepresjonen på plass. Ja, men vi har i alle fall lagt barn. Hva sier du, Per? Har du klart noe? Fy faen. For interessante og interesserte lyttere, så har jeg husket de fra episode 5 av Reve Allstar, så at Per forteller der at han har lagt ned sjømennene sine på en boks i New York i et fryselager der. God dag til deg, Trygve Karlsen. Nei, hva blir det etternavnet ditt? Trygve Tygger Sveen. Sveen, ja, ikke Karlsen, Sveen. Foretrekker du Tygge eller Trygve? Nei, det er det samme, jeg blir kalt så mye rart, liksom. Ja, jeg svarer til alt. Hva blir du kalt, for eksempel? Tygge. Jeg har jo kommet på at jeg har hørt et nydelig navn på deg, Utrygve. Ja, det stemmer, det er Utrygve, det er en gammel klassiker. Det er en gammel klassiker. Ja, hva tenker du selv om det? Nei, jeg tenker det sånn at det å være galen har... I've always been crazy, kept me from going insane. Det kan han bare på engelsk. Ja. Ja. For ukjent og ikke uinteressert, men folk som ikke kjenner. Du har jo hatt campingvogn på bordet da, siden 2003, er det som er bakgrunnen din? Ja, vi kastet ut noen kjeltringer der i 2003 når Sara bodde der, og det var harmonisk, og det var ikke en kjeft å se, og camping lå bort på den flotte dassen til 9 millioner som ikke virker. Ja, altså den nåværende 9 millioner dassen virker ikke? Nei, de har satt sånn, jeg var nede hos Rein i dag, betalte leier selvfølgelig, og så hiver han jo ut, han truer meg i de, ja. Hvert år skal han hive meg i. Nå er jeg 20 års jubileum neste, så skal jeg bytte av vogn, jeg langer meg bare til helvede. Leier betalt. 20 år med trusler. Ja. Og det trenger jeg, vet du, for da hverdagen fine. Det er godt, det. Altid i krig, eller hva sier du? Ja. Always ready. Da sier vi god morgen på en herlig onsdag. Klokka den 10:30. Vi er lett over syre i det vi setter i gang Nasa Brina med Voice.
For sånn behind the scenes-aktikt, så var egentlig planen i dag at meg og Per skulle bare lage en rask episode. Og så kom Per dragerne med... surprise guest. Surprise guest, Per. Kan du bare fortelle meg litt... Ja, altså, nå går vi jo ganske lang vei tilbake, Tygge og meg. Og jeg husker jo godt når jeg traff Tygge første gang. Det var oppe på Tarstad Skatepark. Da var... Alt det ego var da Alice Tygge. For Tygge har jo vært i businessen hele tiden. Han er jo et multitalent. Altså, han er jo det. Fotograf. Fantastisk bra, til og med. Det kan dere to jo snakke litt om, siden dere begge to er fotografer. Du har kamera, jo. En annen dag. Så, nei, så... Da til og med diplom fra England. Hva er det for? Da hadde du vært med i Tine-stafetten. Nei, nei, jeg har to av National Diploma Design Photography fra 1991. Jeg har bare glemt å se på bildene. Nei, så... Nei, vi har mange historier. Vi trenger ikke like engang. Jeg merker at dette her blir ikke en kuk-spesial, det blir en trygg-spesial. Nei, ja. Men så har han jo forlatt oss for, til fordel for Hemsedal. Så det er jo sjeldent at Tygge er her. Jeg er her hver tredje måned. Og så tenkte jeg sånn... Ja, og så tenkte jeg sånn... de som vet, de vet. At jeg har pist i bukser, nei. different story. Honest dish calls. Ja. Nei, men så tenkte jeg, faen, vi må jo få med Tygge. Ja, det er jeg helt 100% enig i. Ja. Altså, jeg har en gang i tiden vært inne i camperen din, Trygve. Faen, jeg husker jo det, kan jeg si, men... Du husker at du viste meg noen, du viste meg noen gamle kameraapparater du hadde stående og... du hadde egentlig ganske mange ting stående generelt. Jeg har akkurat flyttet på det igjen i dag. Så der fant jeg Marmian 645, men nå gikk opp i esker der. Yes, no. Så helvede tenkte jeg, den hadde jeg glemt. Kanskje Ivan? Nei, jeg gir ingenting. Du, og så må du bare, du, er det sånn at du jobber i betongpark om dagen? Ja, jeg rett og slett kan ta en kort historie kort. Ja, ta en kort eller lang, det kan du bestemme. Ja, da jeg, faktisk skal vi se hva år året min nå. Med 2022, ja. 2022, ja. 2019. Da skjedde jeg meg jævlig. Da var det på tide å rykke. Så tok jeg kontakt med Hammeren i Betongpark. De er jo 10 år i år, faktisk. Jeg har nå vært der i 3 år. Og så soldaten trengte en nytt oppdrag, for der var det fantastiske ting de gjør, men det var, for å si det sånn, det var ikke up to date i forhold til norsk arbeidsmiljølov. Så der er jeg faktisk operasjonssjef og HMS-ansvarlig, og har 30 mann i sving, og de har det greit, og de gjør alt for meg. For jeg sørger for de alt på byggeplass, og bor godt, spiser godt, og rett og slett, de har det bra i felten. Ja. Hvor er dere jobber om dagen, og bare for å få en liten øversikt? Liten øversikt, akkurat levert Voss, akkurat ferdig med Hønefoss, holder på Jordal, akkurat siste støp nå på fredag på Råholt, I grunnlovsbygda i Eidsvoll. Ja, der ble vi jo tross alt frie. Og så holder vi på Jordal selvfølgelig, en svære park der, og så begynner jeg i Selbu oppe i Nord-Trøndelag nå på tirsdag. Yes, navn. Og showet går bare og går, det er alle skal ha. Det er helt sinnssykt. Det var kjekkere når det var ulovlig, vet du. Vi kjøpte skate for å bli Jakob Snuten på 80-tallet. Om fem år er Norge... Platting og betongparker. Ja, ja. Vi har passert over 100 parker nå. Ja, og jeg vet jo av egen erfaring alltid på å si at jeg jobber med muligheten for å få det til på Åre også. Det er sikker betongparker. Den skal neste år, 1000 kvadrat. Ja. Yeah, baby, jeg står på lista mi. Så gir du det alle pengene i orden. Let's go. Du hørte det først her. Ja, jeg hørte det først her. Det faktisk, så ingen skyld hørte du noe her. Først her, og ikke sist her. Det blir en fantastisk dag. Det er første gang. Du som har byttet på bordet så lenge, du må jo være en syge satan på surferbrettet der borte, på sandbankene på bordet. Så sier det sånn. Det er mange bølger jeg har latt gå fra meg. Men jeg skal ikke kødde. Jeg plukte opp en nattspill, en gun, den som står i stuen, den som du dyttet i går. Det er en gammel Big Wave gun fra Hawaii der, som jeg kjøpte i fotlå. Oppe i, faen kan det være, borte med konserthuset på en eller annen fest i et bygd der. Å, hei meg ut i Revehavnet. Og det er ingen som har svelt mer vatten. Altså, jeg er 100 kilo.
brett det sikkert for en som har vokst opp på det der. Så det prøvde jeg å stå på i mange år, ingen gadde å si noe, for jeg synes bare jævla løyen, han kom i en sånn viking-sytt der, den der 7 mm den har jeg enda, så du kan ikke bevege deg. Og den var bare helt rå, og full kobra der, og lå bare rullet ut fra havnet, for jeg aldri klarte å padle, det tok mange år, for jeg klarte å komme forbi Whitewater, altså. Men nei, men skal ikke si det, altså, men det kommer jeg opp en gang iblant. Men du er jo patronen til sporten, da. Så ja, vi har jo hatt Longboard Challenge, som du har styrt hardt. Ja, det er glemt. Ikke sant? Det var jævla bra. Ja, det var ikke det for noe Longboard Challenge? Ja, ellers Longboard Challenge arrangerte meg, mens de andre kortbrett og koste seg, så hadde meg en krus opp og sier, det var en god stemning den dagen. Mm. Fint vær var det. Jeg hadde sånn, hva heter megafon? Ja. Å, helvete, det er kjekt. Og så var det opplossbare teltet fra session. Ja. Det var fantastisk. Men hva er dette her? Hva tid er dette her, Per? Men må vi sette det i en kontekst? 2004, 2006. Ja, jeg var sånn, 7-8, 2007-8. Og da var det en konkurranse på bordet. Ja. Alice Longboard Challenge. Jævlig kul poster med den der gamle bussen, den bilen, ja, nå kommer jeg på det. Ja, husker det. Når du sier det. Ja. Korttidsminn er bra, guldfisken. Jo, forresten, vi må jo bare nevne det også. Rune Feiling var gode venn, og podcasten Slavbeskytter var jo her en gang i tid og fortalte en han har vært karaktervitne for meg. Rune Feiling, far Feiling, yeah baby, love you. han kunne fortelle en rørende flott historie fra et motell i, var det i Odda, Per, var det det? Nei, det var på Ondskapens motell? Nei, Seljestad. Seljestad, ja. 99. Men Ondskapens hotell, fy fader altså, det er noe av det galleste jeg har vært med på. Det husker jeg så alldeles. Du, vi glemte å svare på spørsmålene han stilte. Hvordan var det egentlig med skjenkeløyve på Ondskapens hotell? Det var jo ikke det. Det var jo ikke det. Altså, de hadde jo gjemt aldri. Altså, det var jo egentlig litt sånn nedlagt det hotellet. Ja, for var det egentlig åpent? Nei, det var jo ikke det. Det var derfor vi fikk lov å leie det. Jeg vet ikke hvordan vi fikk lov å leie det engang. Vi leide den hele driden i hvert fall. Og så hadde det hadde vært åpent, men det var sikkert derfor de hadde alle drikkevaren på dette bakrommet. Beredskapshotell? Jeg vet ikke, det var i salige røret dette, men noe skjenkeløyve, det kan i hvert fall garantere hva det ikke var oppe. Spørsmålsinsender har flere tilleggsopplysninger og flere spørsmål på emnet, så det kan godt være at dette er mat for flere episoder. Her er det mulig jeg må blipe eller fjerne etterpå om jeg prøver. Jeg er ikke sikker han vil svare på dette, men du kan også spørre om Utrygve var et ansvarlig valg å ha som sikkerhetsansvarlig på Smålags sine fester. Dette er Kato Legreit. Utrygve, det er min gode gamle venn Trygve. Trygve Sveen, shoutout til Trygve Sveen. Før du fortsetter, jeg har bare noen flere setting her. Var en lokal fra Odda som inviterte Utrygve til levekamp i andre etasje på Ondskapens hotell. Han fikk seg kjapt en nesestyver før han ble kastet ned trappa til første etasje. Jeg sto i bunnen av trappa når han kom fygene forbi meg. Ja, det stemmer. Da var en sånn local som kom og skulle gjøre seg vaksen. Så det er helt riktig. Da han begynte å lage bråk, og vi ville jo ikke ha noe bråk, så vi synes det passet seg så dårlig. Så Trygve, han tok han i nakken og i røya, i bukser bak i røya, og så heivet han ned en hel etasje. Det er helt sant det. Det var en svære mann også. Det. Så han ble hevet fra en etasje og ned til den andre, ned trappene der. Stemmer det? Det er så sant som det blir. Ja, og det var hans versjon av sager og ting, og blant annet så var det noen som ble hevet ned i trapper og ymse greier. Da var det Bjarne Bergsaker, gode gamle Bjarne, tok og redde han akkurat for å hykte han i foten. Han var litt eplekjekk, det var kort løpt. Hva husker du fra Ondskapens motell? Ingen verdens ting. For jeg var der, jeg husker ikke drit. Men jeg har sett bilder i Playboy, der står Ondskapens motell, og det ser litt funny. Når jeg flytter opp til Hemsedal nå, der skal vi også bygge en sinnssyk i park, de har fått 10 millioner allerede. Og det er Hege Austreim, som har dratt i land. Skal jeg si? Så
Altså ringen er sluttet. We're back. Ja, nå er det ondskapens dal der oppe. Det er sånn skateboard Illuminati som egentlig styrer Norge nå. Jeg har jo Tommen sitt gamle hus, han går i veggene der. Så fra trailer trash i 18 år til 200 kvadrat. Men jeg bruker ikke mer plass enn jeg gjør i vogna. Du, men dette må du fortelle. Er du innehaver av det gamle huset til Tommen? Altså denne gamle snowboard-legenden? Ja. For de som ikke vet hvem Tommen. Altså det er han lange, kvide hår, eldre rusmisbruk. Så ble snowboarder på eldre dager og 30 år på snowboard. Han begynte på ski. Jeg har faktisk sett kilene hans oppe hos han huset igjen. Så var oppe der. Men nei, Tommen var en kjernekar. Jeg tok faktisk og fant på den SF, den der gamle filmen, snowboardfilmen. Hjelp meg nå. Herre min hatt, jeg så han her forleden meg og kortet meg. Uansett, og det var jo Tommen med. Og da er det han der, en stormare, som spiller Tommen. Ja, kom igjen nå. Det var så bra, det er ikke så trashen. Bare på snowboard, og med elev. Ja, det var jo Petter Stormann som spilte Tommen. Og så i slutten der, når det er Hemsedal og Kim Kristiansen kjører Mikkel Bang og alt det der, så sitter Tommen der. Og det var bare magisk. Petter Stormann spiller Tommen med knust frontvinduet til Hemsedal. Det stemmer det, det stemmer det. Men du er da, bor du i huset til Tommen, er det du sier? Eller? Ja, jeg bor i huset oppe, og så er det gjestelig leilighet, og den leier jeg ut i betongpakk, så guttene kan komme seg på kveld. Så. Ja. Det er gutt. Så du det? Så du det her på God Morgen Norge? Det var det feteste jeg har sett. Hallo. Hei, Kristian. Hei på deg. Har du fått med deg God Morgen Norge? Ser du på God Morgen Norge? Nei. Dette er med hun der Venke som lager mat på God Morgen Norge. Mellom hun og hun som sitter i sofaen og styrer showet da. Hør nå her. Går tapt. Men blir det fette godt det du skal lage i dag da? Det blir fette godt, og det er fette sunt. Og så lurer jeg på om nei, det blir fette godt. Nei. Fordi... Nei, spør meg. Det funker ikke. Det funker ikke. Nei. Ja, hvorfor flytter du til Hemsedal egentlig fra det paradis på jord, bore, camping? Altså, nå må dere sette dere godt til det. Det har seg altså sånn at i 88 så gikk jeg på folkehøyskole oppe i Hardanger på foto. Og da var vi på sånn et 14-dagerstokt med statsråd Lehmkuhl. Og der traff jeg en dame fra Oslo som faktisk gikk på Jæren Folkehøyskole den gang. Så etter Pernille. Og så dumpet hun meg år etterpå i Larvik der, før jeg reiste og studerte foto i England. Så dumpet hun meg, faen meg. Og så nå tok hun opp kontakten igjen etter 30 år. Hun har bodd i Australia. Så dette skilte jeg meg, vet du. For det var så mye kjærlighet der, vet du. Det er en generasjon. Og helt sånn, så hun flyttet hjem nå, og jobbet på bygdeheimen der. Jeg hadde faktisk første eksamen på vernepleier i dag, jo like gammel som meg. Og det har fungert jævla bra, altså. Så kjærligheten tog deg til Hemsedal, rett og slett. Ja, det var det som manglet. Og det er kjærlighet som rår. Jeg er blitt så soft, jeg har så mye empati. Jeg visste ikke at du satte hjertet der, altså. Ja, det er helt rart. Men dette er brest, og for jeg flyttet hjem, så endelig kjører putter og sånt. Så var det faen ikke noe snø. Det fikk jeg skyld, og den dårligste vinteren på 30 år. For jeg hadde skiftet adresse fra Vestlandet opp der. Nei, det var faen ikke en snøflekk. Nå er det bare 170 dager igjen, så er det vinter. Yeah, baby. Og den var i 5 dager. Men jeg har alltid kjørt snowboard siden back in days. Jeg solgte skateboard og kjøpte første snowboard i 87-sesongen, 86-87, ja. Burton. Og da traff jeg Jake Burton 30 år etterpå oppe i Hemsedal før han døde, 2019, og så sa jeg, der står Life's Gun Guarantee, jeg har jo problem med den bindingen, sa jeg. Så lo meg jævlig til å bumpe, og så dro det jævlig bra. Ja, fordi vi har jo også holdt hardt på med snowboarding, blant annet Downhill Productions, legendarisk label. Aldri kjent en krone. Bare sier det sånn, we made no money on snowboarding. Exactly. men Mexican Downhill konkurranse. Chinese Downhill. Mexican Stair-Offs. Jævla tysk. Det er Mexican Stair-Offs, jeg vet ikke hvorfor jeg kom akkurat på det, men det sitter noen... Folk har hatt noen med. Sikkert noen kartellgreier for Tyskland.
Nei, det fantastiske tid. Men det, det som alltid har vært for meg var det at vi drog jo i skateparken, og du kanskje ikke alltid passet inn med skateparken, så aldri noen som plakte deg. For alle var forskjellig. Så jeg sørgte for at alle hadde sjekt der også. Husker bort de gamle Ryfylkegader der, og det var fantastiske tid. Mm. Ja, det var god idé. Hvis jeg Session bruker det bildet av Bjarne jeg tok i 1990 nå på reklamen, han henger der på gamle Burton, og den har Tony Hawk skater med. Bones Brigade. Fy faen, det var stort, vet du. Per, denne mannen, mytlegenden Trygve, Utrygve Tygge, hva er dine, hva er det du tenker på når, når du hører Tygge? Det som er greia med Tygge er at vi har ikke bondet utgangspunktet over. Aldri bondet. Aldri bondet, det er tysk aldri. Nei, men det, det, det som vi har sammen med felles bakgrunn er at vi har vært i uniform, begge to, ja, og har vært i utlandet og, PTSD-florering med dele ja, det er kult å snakke om psykisk helse nå, før var det tabu. Ja, ja, men nå er det fullt lov. Ja, men så, det er ikke noe galt i hver galen. Nei, ja, så lenge du er ærlig og lojal. Ja. Felles skjebne heter det. Felles skjebne, og så hadde jeg hørt om Tygge, altså sånn, jeg hadde ikke truffet han, jeg kom i 97, og det var vel sånn i 99, at jeg ble en sånn, som hang på utsiden av den session-gjengen, crewet, og... A groupie, tyske groupie. German groupies, man. Ja, så, men... Så husker jeg godt at vi sto bak Wordrampen på Tasta, og så slåss vi. Litt så bryte konkurrense. For da, Tygge hadde hørt om meg, jeg hadde hørt om han, og så var det en sånn, ok. Og så tror jeg faen tysker han tok meg, så etter det så har jeg bare lett han være. For det er litt greit, jeg kjenner han, hørte om han. Han er soldat, så det er akseptat. Flyktning. Ja. Jeg har et inntrykk av, vi har jo hatt Trondheim fra, eller Trondheim, hvordan er det vi uttaler det? Trondheim. Fra Vimana på besøk, og feil. Altså, det er ofte historier knyttet til hvor Tygge på et eller annet tidspunkt dukker opp i disse historiene rundt omkring i snowboard og skate-miljø. Ja, nå, det var ikke meg, det er en som lignet alle en tvilling. Han er klod. Han er det eneste som har mulighet til å være på fem plasser samtidig. Ja, ja. Viktig. Og få karakteren mitt på alle plassene. Og ta skyld da. Og ta skyld. Ikke glemmer jeg ikke ta skyld også. Fuck off. Hvordan klarer du å være en så sentral del av så mange historier, tykker jeg? Nei, for de ringer meg når de er i trøbbel. Av og til så er det så fint folk litt ute og kjører, så det er jeg da. Mm. Vi kun, fungerer kun i strid, vet du. Det er jævlig dårlig i dagliglivet. Men derfor vi bor for oss selv, langt fra folk, og så kommer vi inn og gleder folk om å ha rette settingen. Make people happy. Ja, ja, ja. Jeg tror vi er jævla godt alene også. Ja, ja, men vi er jo folk, people pleasers i den forstand. Mm. Nei, det er, jeg stoler på en torsken jeg ser i speilet, jeg. Så, det er ikke noe annet. Så har jeg blitt bestefar, vet du. Så nå er jeg komplett. Nå er du et komplett menneske. Faen, så kjekt. Jeg matet jævelen i dag. Jeg har dreit i bukser. Han skiftet blei. Jeg har ikke gjort sin. Tamira var kid. Det var stort. Det var en stor dag. Du, hvordan var det? Det er jo gratulerer med det forresten. Hvordan oppdagte du dette skateboard i utgangspunktet? Husker du det? 80-tallet? Ja, jeg husker 80-tallet. Man hadde bak svømmehallen. Det var jo broksen de kids og sånt der, så hadde vi det fantome bak svømmen, så fantomekortet der, så var det opp, og så ikke treffet metallet der. Det kom aldri opp der. Men jeg husker, jeg fikk en Joe Johnson fra gamlingen i 86 fra New York. Det var en Joe Johnson Vision, med noen myke, grønne kryptonikhjul og indietrykker. Og dette så jævla spennende, for det var ulovligt. Så det er så spennende hans for oss på Våland. Så det er noe som heter Niggeren på Våland, den greie bratte bakken ned til den gamle vekslaget. Det er så Niggeren. Er det ikke lov å si det? Jo da. Altså, hallo. Ingen grenser her i Stigertet. Altså, nå er dette 35 år siden, uansett. Så da sto vi skiktbrus i bretten der med griptape, så ja, det så jævlig ut. Vi hadde ikke klossen bakpå, for det hadde vi jo sett, det var ikke tøft. Og så var det bare ut forbi, og der banglet der jeg striber med asfalt, husker jeg. Men jeg så allerede at dette går til helvete. Og hvis du skal poppe brett eller olje eller noe sånt, så får du kjøre rett frem og se trashen, vet du. Og kjøre rett frem, 680. Og så, og der fikk jeg, vet du, så feiktes jeg bare dabbe ned over bakken der, og dro kneet og hinket ved hekken i Haslorsgade og låg der, og hylte som en unge. Og kneet bare vokste mens jeg så på det. Så da var det faen meg rett ned på gamle session, den aller første session, så lå jeg ned på Lagersveien der, og ditchet der for 1200, og tok resten av komfbenkene, og da var det surf and ski under Strømsbrunnen.
det disse ballhallene de som hadde børt den gangen, og der hadde jeg sett det. Så meg og Rikard kjøpte de to snowboardene der, Proforma Elite 150, med sånne metallskinner og splitt bak og straight tail der. Og når jeg så videoen, det rider til Jake, så det var det året de kjørte kondomdresser og ikke forstod hva Sims holdt på med på the West Coast. Så var jeg faen så flau. Så det solgte jeg i England når vi kjørte Sandin i Nyking når jeg studerte for 50 pund. Men brosjyren hadde jeg, den ga jeg til Mikkel Bang på 30-årsdagen. Han som kjører for børn, så hele brosjyren i mint condition. Men jeg har aldri lest hva Jake skrev det året, så jeg har sett Mikkel, jeg må få lese det. For jeg så i filmen han skrev noe hvert år, jeg bare skikket på bildene. Det. Alt går i bilder. Å fy faen, men ja, nei, så jeg ringte Trondheim i år, for på nytt år fikk jeg en nye Burton Costume av Mikkel Bang der, og det er faen det beste tog jeg har hatt. Så jeg måtte bare ringe Trondheim og si, beklager, jeg er feit og jævlig, og det er litt lenger, og den kanonen går. Men jeg går rett frem, og det er det jeg gjør, jeg kjører rett frem, jeg kan ikke svinge. Så det har fungert hele livet i alle situasjoner. Ja. Så var det en hilsen til Jone, som kjører langtransport på vei til Lyngdal med røykelaks. Han er Jone, glad i deg og hilser deg så godt, og skal ønske deg lå på Bahamas i kveld igjen. Hvordan meritert er du på konkurranse snøbrettkjøringen? Altså, du har jo deltatt i en del konkurranser, jeg forstår. Ja, jeg har kjørt. Det beste min er vel sjetteplassen for Chinesen på Stavsjøen den gangen. Mm. Det er på klunk is der. Ja. Men jeg starter alltid starten på bankslalom, så jeg kjører til slutt der, og jeg bruker jo 2 minutter lenger enn de andre, og jeg kruser og hilser på alt, det var jævlig kjekt. Ta det i hånden. Ja, begynner for å gjøre, bare stoppe der, yeah. Men det er jævla kjekt å se gleden, og ikke minst da med betongparkene, og vet du, du ser bare det, de inkluderer alle, og vi hadde jo en, vet du, jeg med alle en partien på Ørsta vi bygde, og da har jeg den verdens lengste tekstmelding fra assisterende rektoren der oppe. Hvor han ene så hadde vært verst mobba der alltid gikk i skatehallen når parken kom, og de så hva kunne skate, så var han inkludert det. Ja. Så det er noe for litt sånn outcast, det er så også ikke helt passet inn, det passer fint det miljøet der, for det er faen ikke noe å si så lenge du er da. Det er bare å være da, det er faen så bra forskjell da. Det er terapeutisk. Ja, så bra da. Men det er vanskelig, vet du, så jeg liker meg opp på snøen, og jeg kommer meg gjennom parken også, men jeg dropper jo ikke inn, vet du. Jeg husker Øsbøen og Chris Paradise som bodde i Barsadler, jeg tror gjerne, husker du noe tykk jeg skulle droppe fra minirampen, og den sitter enda, vet du. Så når jeg står der oppe, så tenker jeg, fuck, det er så rolig. Men det er ærlig sagt det. Ja. Så det er ingen som har vært med i skateparken uten å skate. Skål. Jeg har bytt 20 år på siden av Borestrand. Aldri tatt det bølge. Jo, jeg har tatt det bra, men det er rett. Jeg jobbet i skateparker i 100 år. Ikke alltid det viktigste, vet du. Nei. Nei, det er kjekt, det er kjekt. Men nå er vi på gang, nå har vi engasjert Broksen litt igjen og sånt, og Kevin Beckler, nå skal vi rundt og prøve disse bowl. Ja, hva det betyr, at vi skal rundt og prøve det? Det er så Broksen var best på i sitt tid, og skater bowl, så er det gamle bassengskatinger fra statene. Og den deep enden på Jordalen er på 3,40. Det ser ut som en halve fotballbane var forbi siste uka, du står bare måpe. Og den skal være ferdig nå til Tony Hawken kommer til Norge. Så skal vi ha en blast der. Ja, det er så kult. Så det blir jævlig fett. Og hva tid er det i sommer det snakker om? Det er vel i august en gang. Ja. Da er vi på Borestrand og Perane. Hva kan jeg oppleve? Her kan du få ha surfekurs i nydelige forhold på Jæren, og komme og kose deg, ha en barbecue etterpå, god stemning og sandaler. Er det bra forhold her? Ja, og i dag er det jo helt prima. Så vi er heldige nå. Dette er en av landets beste, ikke sant? Jo, uten tvil. Så da skal vi ut i bølgene? Visst. Hei, hei! Hva er den kjenteste personen du har truffet, Trygve? Meg selv. Word. Den kjenteste personen, altså. Jeg vet det, faen. Hvem er det kjente? Nei, men jeg skjønner å si. Vi driver ikke med Jan Teigen. Jan Teigen. Kan jeg lov å si det? Stavanger med, så 83. Jan Teigen, baby. Jeg var 12. Og så hun der, og jeg glemte hva hun heter. Hun var dritfin, så hekket. Anita Skorgan, kanskje Kolo? Nei. Ja, nei. Faen. Men jeg har vært mange. Jeg har jo vært rundt med Lemmy, og jeg har... Med Lemmy, faktisk. Lemmy. Ja, han har jeg truffet personlig, og...
Ja, hatt en bump med Slash har jeg hatt på Norway Rock. Og, nei, det har vært mye oppgjørende, men tingen er bare det at det, sånn som jeg, jeg er det fikser, vet du, så da treffer du Adle. Og så holder vi kjeft om det. Ja. Hva er det? Nei, livet er godt. Det har aldri vært bedre enn noe. 51 bestefar og... Jævla good times. Jeg har jo det, betongpodden til Tygga er jo den det blir verdens lengst og beste podcast hvis han drar frem alle historiene her på dagen. Antagelig. Ja, men jeg må bare lære det, så det kan være man må ta det her fra speakerteltet. Det kan godt være at det blir en sånn en fundraiser 3 dager. For jeg kan få meg, jeg kan hykke med meg de dere måtte tenke, så, for det bare at du bare setter i byen. Jeg tar lemme jeg hvis det... Ja, men nå skal du høre, den litt fine. Ja. Vi og Mikkel Bang og Kristoffer Kvernberg stod på lister til Lemmy i Oslo. Men da hadde jeg fått plegg at vi skulle på Finnebassen på Rave i stedet for den kvelden. Så i stedet for å gå og se Lemmy, så gikk vi på Finnebassen på Rave, og så døde han 3 dager etterpå. Så sorry bro, han får vi ta i Valhall, men han er klar, sier han. Det er Groundhog Day hver dag der. Groundhog Day hver dag, og trykker på plass. Med Lemmy. Hver dag. Skyt alle barn og går. Neida, det er good times. Hvordan har bordet utviklet seg på de 20 årene du har hatt camping? For å si det sånn, før så lå vi bakerst. Nå ligger vi fremst. Og den jævla drabantbyen, den helvete sosseplass. Så men jeg blir. Og jeg ruter aldri. Så du kan bare glemme det. For vet dere hva? Det der er ikke noe for oss. Så vi går ikke på den siden av gata. Men jeg var inne og sjekket i går. Det skal Per gjøre, for Per er jeg stolt av. De har bygd såler med dobbelt jacuzzi, gutta. Den skal vi leie. Det er helt vildt. Gud, den skal vi leie. Jeg sa til bonden også i dag, men jeg måtte faen å rynke litt. Jeg måtte inn og se, dobbelt jacuzzi med utsyn rett til deg, sa jeg. Ja, helvete, nei, livet er godt på stranden. Jeg liker lyden. Det er det jeg kan si, jeg liker den lyden. Jeg gjør det. Ja. Men nå bor jeg på 640 meter, og det er greit. Ja, hva er greit med det? For det er midt i landet, og jeg reiser såpass mye. Jeg kjører jo gamle bilen til Kim Stokke. Ja. Mm. Og helvete, den Beast Mode by Hoax. Mm. Den har litt bunker, ikke? Jeg tok over den så mye, men det sviver. Hvordan fikk du fingrene i den? Det, hun la den ut. Ja. Åh, uansett. Ja. Men hun la han ut der, og så ringte jeg opp, og det var ikke før jeg ringte på bilen der, at jeg gikk en klakk sammen og visste, forstod Kim var vekk, for han var alltid forbi meg når jeg hadde jus-shoppen i Oslo der, og på tørst der, og så lagde jeg jus alt mat du kan få i deg når du ikke er sulten. Og han var forbi med faren på sykkel der, og, men så tok jeg den jævla kreften han til slutt. Mm. Så jeg har bildet av han, begravelsebladet henger inn i bilen der, og vi har vel, ja, 13 000 kilometer rundt og parkerer på skateparker. Den er operativ, det er faen meg alltid den der. Så kult, men nå har du... Og han hadde bryllupsnatt å si der, vet du. Ja, Kim, we love you. Kjører bilen til gamle Hoax, og så bor i gamle hus til Tommen. Ja, men, ja. Du er dyktig å ta vare på de gamle heltene. Ja, men du vet, det finnes ingen gud, ingenting gratis, men Norge er det jo så det. Hvis du følger litt og kjenner magefølelsen, når den gir beskjed om fare, så er 98,3%, 1,7 tilfeldig. Resten kan du egentlig følge med. Mm. Synes jeg da. Jeg klarte å smelle en flue med full kraft i hjørnet og overlipper. Så det, da måtte jeg ta en selfie i mørkene der med blitz på, hvor jeg har en flue som går i hjørnet hele lippet. Er det noen som fanger øynene sine? Det jeg ser for meg det verste stedet å få en flue. Med pleier som regler briller på, ja. Ja. Altså, jeg merker jo at altså, det som er godt med deg, at du har et arsenal av historier lengre enn de aller fleste, og her er det mye godt å ta av i den up-and-coming betongpark-podd, ja, nei, betongpodd, og andre episoder av Revolstars, for dette kanskje var siste gang du kom til spilletøftet. Nei, men det er jævlig tøft, du skal kun snakke om deg selv. Ja. Silence is gold, vet du. Nei, her kan du snakke om andre, ja, og dra det gjennom. Her kan du slenge med lepper i hytt og gevær. Er det noen du har lyst til å slenge med lepper? På sånn avslutningsvis mot som fortjener en liten sleng. Men nemlig fleng. Så lang tid har vi ikke. Jeg har ikke noe vondt å se om noen. Nei, ikke sant? Det er bare livet godt. Livet er bra. Fy faen, Reve Holstads! Vi ses om 3 måneder igjen, tykker. Ja, man. In this speaker tilt. Ja. Ikke bli tatt.
Det ikke blir tatt viktig. Veldig kjekt å høre et lite innblikk i Tugga sitt liv og virke. Mm. Takk til deg, Per, for så tok han med i Spiggerteltet. La det ikke bli siste gang. Mm. Altså for veldig interessert og interessante lyttere, så har vi altså da spilt inn to episoder i ett her. Det har vært ganske heise, men det ordnet seg. Det ordnet seg på slutten. Skal vi pakke sammen snippesker da? Det holder for i dag. Per, hvis du vil velge en filmmusikk 1-14 av Freddy French Fries, hva velger du? Det blir nummer 3. Nummer 3? Mm. Du går med ut i natten med Freddy French Fries filmmusikk nummer 3. Ta-da! Ha det godt, og på gjensyn, tykker vi snakkes. Oi, oi. Ha det godt. Ha magisk, gutter! Surfing er ikke for de tøffeste av dere, det er for de mest enfoldige av dere.